Hei alle sammen. Arctic Race of Norway og fosterhjem-skandale. Og før jeg begynner, så vil jeg bare påpeke det. Jeg har nå ringt en redaktør og snakket om denne saken her, og stilt han spørsmålet, er dette en skandale? Og han sa ja. Dette her er sykt. Ok, folkens. Jeg går rett på sak. Hva er det fosterhjem Norge, eller fosterhjem Nord-Norge gjør? Jo, de frastjern barn og familie sin rett til å være sammen med hverandre. Det er det barnevernet har gjort. Og så setter de dem hos fosterhjem. Mens de tjener penger på det. Blir det ikke da litt feil at sånne bilder som dette her dukker opp? Du kan ikke ta meg for å si at jeg henger ut barn. Fosterhjem Nord-Norge gjør det selv. Heng ut sårbare barn. Men det er ikke bare det. Jeg lover deg det. Det blir verre. Jeg har pratet med det barnet der. Og barnet vantrives i fosterhjemmet. Og jeg har lydopptak. Det bildet der, det blir verre. Det bildet der har ikke barnets mor, sin biologiske mor, godkjent. De har ikke engang spurt henne om det var greit at de hengte ut henne og brukte henne på Facebook. Hun er 13 år gammel. Og mora spurte da, tok jo kontakt med fostermora. Jeg har nå pratet med barnefaren, så det var greit. Ja vel. Men nå har jeg pratet med mora. Og jeg har fått skriftlig og muntlig godkjennelse nå til at det lydopptaket som var angående at jeg pratet med dette barnet her, så har jeg fått godkjennelse nå til å offentliggjøre lydopptaket hvor barnet faktisk sier hvordan hun har det hos denne fostermora her. Og bare for å påpeke det, jeg trenger ikke å spørre barnefaren om at det er greit. Jeg trenger ikke å spørre fostermor om at det er greit. Jeg trenger ikke å spørre barnevernet om at det er greit. Jeg trenger heller ikke å spørre fosterhjem Nord-Norge om at det er greit. For du ser hvilken vei de her spiller. Det er nok å bare spørre den ene forelderen, og så drite opp i alt det andre. Det er godt mulig det at dere ønsker å slekke barnevernet og fosterhjem Nord-Norge langt opp i ryggen, for ikke snakke om revhølet. Men vet du hva? Det er for å pleie deres eget ego og bruke barn som en reklameplakat. Vi vil ha barnet hjemme. Vi har fokus på barnet. Og siden barnevernet ikke vil høre på barnet, siden fosterhjem Nord-Norge ikke hører på barnet, siden ingen hører på barnet, så har vi jo da ikke noe annet valg enn å offentliggjøre lydopptaket så alle skal få lov å høre det. Og jeg har som sagt fått skriftlig godkjennelse ifra mor, og jeg trenger bare godkjennelse fra den ene forelderen, fordi at det er jo den linja fostermora spiller, og fosterhjem Nord-Norge spiller, og da er det sånn, grunnlovsparagrafen 98, det er lik for alle. Og da blir det sånn. Og vet du hva? Dette er så fantastisk dumt gjort av Bufdir. Hvorfor? De har hengt ut fostermora selv. Så de kan ikke ta meg på det at jeg viser hvordan hun ser ut. Og det er det som gjør meg mer forbanna. Det er at når du får på Facebook, først så det sånn ut. Nå ser det sånn ut. Så de har anonymisert fostermora, men det var greit nok å vise ansiktet til barnet. Så du synes at det er gøyere å henge ut andre sine barn med deg selv? Nei, det skal ikke vernes. Hvor er logikken? Men, nå, mine damer og herrer, nå skal dere få høre hvordan ungen har det selv. Og jeg har anonymisert stemmen til barnet. Ok? Og dette lydopptaket her, det ble laget fordi at barnet vantrives og fått beskjed av barnevernet til å faktisk skrive ned hvordan hun har det. Men
Og hun har gjort det. Jeg har lest det. Men så er det jo sånn det at barnevernet er ikke alltid like lett å stole på. Så uansett hva barnet svarer, så er vi litt redd for at barnevernet skal si at vi har fått det til å skrive det. Så vi trengte en anonym og en upartisk part inn i saken til å snakke med barnet. Uten barnevernets regi. Her har du han. Så jeg tok nå og bare spurte om det var greit for mora. Hun sa ja, jeg har fått skriftlig og muntlig godkjennelse for det. Så jeg gikk ned på rommet til å banke på. Spurte om det var greit å komme inn. Og resten, hør dere selv. Snurrfilm. Er det lov å komme inn? Du, jeg fikk dette brevet av din mamma. Så ble jeg litt nysgjerrig da, liksom for at jeg leser litt dårlig. Hva da, er det du som skrev det? Hvorfor har du skrevet det? Jeg får ikke lov til de tingene hos mor. Hva slags ting er det da? Det står i parken. Men altså, jeg kan ikke lese noen skrifter. At jeg vil flytte til Ørske. Hvorfor vil du flytte til Ørske? For jeg liker ikke å bo som mor. Er det vanskelig å prate om? Men det går veldig fint å prate om det. Jeg hører jo sånn her hele tiden. Går det greit at vi prater litt om det? Husk at jeg jobber ikke i barnevernet. En helt vanlig mann, sånn som din pappa og din mamma. Men jeg har sett på Facebook ofte og hører historier, så det er ikke farlig. Så, går det greit? Er det bare det at du ikke får gjøre ting og sånn her? Hva er det det skjer? Hver dag. Hver dag? Er det på kveld, ettermiddag, morgen? Ettermiddag? Er ikke det? Dag, når du kommer hjem fra skolen? Er det da... Når er det debut? Hvis jeg spør om ting. Hvis du spør om ting. Sånn, kan du gi meg et eksempel? Hvis jeg spør om parametikken fungerer, nei. Så blir det alltid nei? Når du spør om her på butikken. Er det noen grunn til at... Eller at du ikke skal få lov å være på butikken? Du har vært ferdig alene. Fordi, har du sagt morfar? Så si ikke hvorfor du ikke får lov. Er det noen andre ting? Og så får ikke jeg gå ferdig på stranden alene. Hvis du skal få lov, altså det er bare når du er alene. Altså ikke har du lov å gjøre det hvis vennene dine er med. Hvor gammel er du? 13. Du har jo begynt å bli en stor jente nå. Du kan bare ta vare på deg selv. Du vet at du skal ikke gå inn i fremmede biler og sånne her ting. Er det en farlig strand, altså? Er det ting som har skjedd der før, eller vet du noe om det? Så det gjør andre, da, å gå alene på strandene og sånn.
Er det meg? Er det... Er det meg som står i brevet, da? Det er ikke for ring til nå, for å ringe mamma på Snap. Så hun sier rett ut at hun ikke får lov å ha internett fordi du ikke skal ha kontakt med mamma. Det er bra, Fils. Mamma kan sitte ut og se på telefonen hver dag. Ja, men telefonen er jo blitt veldig vanlig da. Jeg setter 16 timer om dagen på telefonen. Går det bra? For sjøen. Sjøen. Er det sånn at... er det bare det når du ikke skal få prate med mammaen din, eller er det også når... For å ikke se på, være på Facebook, YouTube... Er det det også? Litt. Nei. Er det noe annet dumt som har skjedd? Liksom, du får ikke lov å gå ut alene. Og så er det det at du ikke får lov å ha internett. Er det noe spesielt klokkeslett at det skjer? Så du kan liksom, når du kommer hjem fra skole, så kan du slå av nettet fra det punktet. Hele dagen. Kanskje. Det er meg som skriver det brevet. At jeg må bo her for i dag, men jeg tog særlig av ditt. Du er glad i søskene dine. Er det meg? Men husk det at du er 13. Det betyr jo det at at ifølge barnekonvensjonen så er det sånn at da skal barnevernet høre faktisk mer på hva du har ønsket. Men fordi at du begynner å bli ganske stor. Og det begynner egentlig stort sett etter at du har fylt 12. Og det står det i barnekonvensjonen, artikkel 3, 9 og 12. Er du redd for at du ikke skal bli trudd når du forteller disse tingene? Hva er det hvis hun får vite at du har fortelt disse tingene? Er du redd for at hun skal bli sur da? Hva hun gjør da når du, hun vet at du har fortelt om det da? Ok, da blir jeg også sur. Hva hun gjør når du blir sur? Krafte. Krafte, ja. Hva hun sier da? Hva er det stygge ting? Det er veldig, veldig mye lyd. Det er skummelt. Men nå er det jo sånn det at hvis hun gjør noe sånn fordi at du sier som er sant, og hvis hun blir sur for det, så er det hun som har dummet seg ut, ikke du. Og sånne folk, og det er jo ting som man hører hele tiden, det at folk liksom gjør ting, sier ting, blir sur og sånne ting, for at de er jo redd fordi at det de gjør og det de har gjort ikke skal komme ut. Problemet er at man skal liksom stå i det fordi at da blir det at de, for de blir tatt til slutt. Så det du forteller er veldig viktig. Er det meg som står i brevet? Skal vi si oss ferdig? Ja. Så barnet sier klart ifra at den vil hjem,
Og at jeg vil bo hos mor. Og hvor ble det av det at man skal lytte ekstra godt til det barnet vil? Og hvor jeg har det fra at man skal særlig lytte barnet, det barnekonvensjon artikkel 12. Altså del 1 står det at partene skal garantere et barn som i stand til å danne seg egne synspunkter, retten til fritt å gi uttrykk for disse synspunktene i alle forhold som vedrører barnet, og i tillegg barnets synspunkter behørig vekt i samsvar med dets alder og modenhet. Og det er 12 år, sånn det pleier å være at man legger ekstra vekt på det. Og så står det i 2. For dette formålet skal barnet særlig gis anledning til å bli hørt. Hørt dere denne? Til i enhver rettslig og administrativ saksbehandling som angår barnet, enten direkte eller gjennom en representant, eller et egnet organ på en måte som i samsvar med saksbehandlingsreglene i nasjonal rett. Så det er ikke nok at dere skal bare lytte og så bare drite i det. Dere skal legge særlig vekt. Så med mindre om dette barnevernskontoret her har lyst til å få EMD på nakken, så tror jeg det er dere skal begynne å høre litt ekte på barnet og gi litt faen i hva andre mener. Dere selv, for eksempel. Hvorfor lytter ikke de? Jo, det er fordi at ifølge dem, jeg var på møte med disse her barnevernslederen her, og da sa barnevernslederen det at de hadde fått høre at barnet hadde det bra hos fostermor. Jaha, sier vi. Men ja, er det nedskreven og sånne her ting? Ja, jo, ja. Men vi har lydopptak. Og lydopptaket har dere nettopp hørt nå. Slå den. For vi har bare din tolkning av hva barnet sier. Jeg har lydopptaket av hva barnet faktisk sier. Jeg slår ditt. Samtidig så er det det at de sa også det at ja, hvis barnet skal hjem, så blir barnet å plasseres hos far. Ikke hos mor. Fordi at far sier det at mor kan ikke ta vare på barnet. Jaha. Og da lærer jeg meg bort til mor, og så sier jeg at hva det var det bruddet var? Nei, det var sånn rundt 4 år siden. Mm-hmm. Har dere noen kontakt? Nei, hun prøver faktisk å unngå han. Aha. Men hva med når han kommer hit og skal henge barnet da? Nei, da setter han ute i bilen da. Så. Ok, så dere har jo aldri noen sånn prat, samtale og møtes aldri sånn. Nei. Da snur jeg meg på barnevernet og sier, aha, og hvor ligger grunnlaget for at han kan påstå det da? Dere kan bare ta de der pennene deres og strek ut det der han sier der, for det er bare piss. Og det er mer om akkurat den saken. Det skal jeg fortelle mer om en annen gang. Og som dere hører på lydopptaket, fostermora prøver å forhindre at mora skal ha kontakt med barnet gjennom SMS og Snapchat, etc. Og da er det sånn det at barnekonvensjonen artikkel 9.3 er ganske interessant. Partene skal respektere den rett et barn som avskilt ifra en eller begge foreldre har til å opprettholde personlig forbindelse og direkte kontakt med begge foreldre regelmessig. Med mindre dette i strid med barnets beste. Så den fostermora der, hun bør faktisk begynne å koke ihop en jævlig god forklaring på hvorfor i helvete at du slår av nettet og prøver å forhindre henne og faktisk ha kontakt med mora, for dette skjer bra mange ganger. Og nå, tilbake til barnet. Og som dere hører, det er ikke et barn som har det spesielt godt. Og her er det snakk om det, å stille sånne spørsmål, hva
veldig, veldig vanskelig, fordi at det, man er så klar over det når man skal få sånn opplevd ting som er så ille, så vet man det, at man sitter der egentlig og retraumatiserer dem. Og det kunne jeg lett se, og det er sånn, du ser barnet sitter der og søkker sammen og sitter sånn og vugger, sånn her. Så det er sånn, du har ikke all verdens tid. Så det er sånn, du må bare få det undergjort fortest mulig, men så er det, men få det, de viktigste tingene frem, og så må du liksom få det avsluttet. Så når jeg sier mm, så er det fordi at hun nikker og sånn der. Så det er jo sånne her ting da, som man ser da. Og det var veldig vanskelig. Men etterpå da, så har du noe prat hvor jeg visste hun litt grann hvordan, for hun følger meg på TikTok. Så hun visste utmerket godt hvem jeg var. Så jeg visste hun litt grann hvordan jeg laget TikTok og sånne her ting. Så vi fikk gjort litt andre ting også da. Men, og det var det, så jeg ville bare si, hvis hun ser dette her, så keep up. Du er en sterk barn. Men nå over til deg, fostermor. Hvis jeg hører en gang at barnet sier at ungen har fått noe som kan tenkes er represalier ifra det, så blir jeg å sende et par klagebrev. Samtidig så vet jeg det også, det at du er faktisk sånn at du har ikke så lyst til å ha med tillitspersoner når disse foreldrene her kommer til barnevernet og skal klage på det, og de skal gjøre et oppvaskmøte. For det er ikke første gangen jeg har hørt om det. Og dette har vi klaget på. Hvor vanskelig er det egentlig å gi ungen en mobil? Dette mobilgreia her er faktisk vært lenge. Det har faktisk vært i over et år. Og de har klaget på det. Og det eneste vi får ut av det er, ja, vi kan jo ha et møte. Og når møtet kommer, så er det et møte, og så er det ingenting som skjer. Jeg er litt lei av det nå. Sist møte, så var det snakk om at jeg skulle være med. Men da fikk ikke de foreldrene lov til at med oss, eller meg, som tillitsperson. Er du klar over det at barnevernet kan ikke nekte foreldrene å ha med seg en tillitsperson? Og de kan ikke velge hvem de skal ha med heller. Dette kommer godt frem i forvaltningsloven. Så det får ikke det til. Og vi har spurt dem, okay, hva slags lov er det dere bruker nå for å forhindre oss det? For det er nemlig sånn det, god forvaltningsskikk, og dette her er faktisk også nedskrevet hvordan de skal gjøre det. Hvis de skal nekte oss, så må de ha en hjemmel for det. Hvis ikke det er en hjemmel, så kan de ikke nekte oss. Og hva du tror som skjer da når vi spør om hjemmelen? Barnevernet svarer ikke på sms'en, og så blir det sånn som de vil uansett. What the? Så, og jeg får si det sånn det, ditt ord er ikke mye, mye verdt. Du har egentlig ingenting du skal ha sagt. Barnevernet kan ikke nekte meg å møte deg. Du har valgt å være slem med dette barnet her. Du har valgt å være, og det er sikkert meg der som ikke barnet forteller meg. Og at du velger å bruke ungen som en plakat for å fortelle hvor fantastisk jobb du gjør. Det er godt mulig du har lyst til å slekke barnevernet opp igjennom nakken og ryggen og Gud vet hvor. Men du får bruke dine egne barn til det. Hvis du har lyst til å fronte hvor fantastisk og flink du er som fostermor, for å si det sånn, det jeg hører om deg, det forteller noe helt annet. Men det er godt og mulig at du har lyst til å play ditt ego. Men du får bruke deg selv i stedet. Du får ikke bruke andre sine barn. Og særlig ikke når de ikke har gitt dem, at de ikke har gitt deg godkjennelse til det. For jeg får si det sånn, du er bare en fostermor. Du er ikke et ekte mor. En ekte mor har sagt nei. Og du dreit i det. Så du da, jeg kan si det med en gang. The baby is not yours. And it will never to be.
kommer aldri til å bli din, ditt barn. Uansett hvor mye hardt du prøver å skvise ut mora hennes, får du ikke lov til. Barna har rett til familie. Det står det også i barnekonvensjonen. Så med andre ord, jeg vil ikke høre noen ting om at barnet her, fra at hun har fortalt dette her, og at alle har fått veta det, at det ikke skal komme noen slags form for represalier eller hevnaksjon. Har gjort meg fullstendig forstått. Hvis du er så smart som du prøver å fremstille deg selv, og flink mor, så ja, du har forstått det. Ok? Tusen hjertelig takk for meg.